Takk for det. Ja, jeg misliker litt å snakke om meg selv, men jeg jo sånn såkalt tidligere narkoman, da. Og leder Foreningen for Human Narkotikapolitikk, som en brukerorganisasjon. Og det å jobbe i en brukerorganisasjon begynner å føle seg som kleint, fordi brukerorganisasjonene skal komme inn på alt som på helsedepartementet og helsedirektorat. Vi kommer inn på Stortinget, vi kommer til partiene, det alltid plass på oss til oss på seminarene, og brukerne må jo få komme med. Ja, brukerne, se, brukerne, de syns de har noe mening med dette her, de. Altså, men egentlig det en veldig sånn verdig kamp for at, eller prosess for at brukerne skal få lov til, altså, erfaringskompetansen og brukerkompetansen, hører dere meg bak der? Ja. Skal likestilles med faglig kompetanse, og samtidig så går Erna Solberg ut og sier at hennes stortingsrepresentant skal ut etter hver 19 års tjeneste, han er så mye om i media nå, for han har brukt narkotika. Ikke på grunn av det partiet som er tatt, for det er sjekket ut, det er kameraten som hadde det, som det han delte leilighet med. Og så blir det til og med sånne spekulasjoner om at han der, han låner bort nøkler til andre folk. Stortingsleiligheter. Altså hvis Erna Solberg eller hvem som helst andre hadde gjort det, så hadde alle visst at dette er forsvarlige mennesker som ikke deler ut lemfeldig nøkla til sin egen leilighet. For da er det jo ikke helt smart. Men nå vet vi at det en som har brukt narkotika. Og da kommer spørsmålet. Jaså, ja, du deler ut nøkla til andre. Altså bare rakker ned på annen som person. Fordi han valgte alternativer til selvgiften. Alkohol. Og den der grensa mellom det lovlige og det ulovlige er ingenting annet enn forvirrende. Hvis det noen som tror at vi har forbud mot ruspolitikk, nei, mot rusmidler, fordi de er farlige, så tar det helt feil. Og årsakene til at vi har forbud har endret seg med tiden. Og det verste synes jeg at så lenge såkalt narkotika er forbudt, så fører det til en ekstrem bagatellisering av et visst annet rusmiddel, nemlig alkohol. Vi tar det for gitt at det skal vi bruke på fredag, når det er helg, vi skal bruke det på lørdag, vi skal bruke det på bursdag, dåp, gravferd, konfirmasjon, bryllup, hyttetur, hotell, ut med kolleger, bowling med venner, så skal vi drikke alkohol. Og når noen får problemer av det, fordi det tåler ikke alle. Altså dere vet jo det, de aller fleste i vårt samfunn bruker alkohol. Men så ser man at noen tåler ikke at det er press og forventninger om bruk av dette her hver eneste gang. Selv har jeg vært aktiv i Human-Etisk Forbund i mange, mange år, og hver gang jeg er på middag der, så gjør jeg sånn. Nei takk, jeg skal ikke ha. Er det fordi du har vært narkoman? Spør de han. Nei. Er du avholdsmann? Nei. Er det fordi du har barn eller kjører bil? Nei. Men jeg har ikke så veldig lyst til å forklare hvorfor. Hvorfor må jeg ha en unnskyldning for ikke å drikke alkohol? Det er bare for så forventning at det skal man gjøre. Så jeg har sagt til dem. Hvis jeg kan få lov til å komme på én etikkonferanse, landsmøte, hva som helst, uten at dere drikker alkohol, så gleder jeg meg til å skåle med dere neste gang. Og det har jeg aldri fått anledning til. Rusproblemer tror jeg er ganske dominerende i de aller fleste problemstillinger vi har hatt i forhold til hekseprosesser, undertrykking av grupper, etc. Altså, vi har ikke kommet, vi er i 2012, og vi vet enda ikke hvordan vi skal få til, hvordan vi skal løse problemer knyttet til rus. Fordi vi er totalt forvirret i forhold til det. Hvis vi går tilbake til 1800-tallet, så hadde vi store, åpne rusmiljøer, særlig i de store byene.
Så som i Oslo hadde vi ved Akerselva svært miljø. Og de som drakk alkohol den gang, eller hadde problemer med alkohol, sto og hang i svære grupper. Det gjør vi ikke i dag. Jeg tror vi drikker mer alkohol i dag. Jeg tror det lettere tilgjengelig i dag. Det mye mer akseptert i dag. Men man finner ikke de store ansamlingene alkoholbrukere som man hadde da. Og da løste vi dette med tvangsarbeidsleir og fengsler. De som drakk såkalt ukonvensjonelt, altså drakk seg litt fullere enn andre, og drakk oftere andre, altså ble avhengig da, de ble puttet i fengsel og tvangsarbeidsleir. Så kom vi over på 1900-tallet, og så ble arbeiderbevegelsen stadig sterkere. Og arbeiderbevegelsen, da det dreier seg om å være produktiv, en ressurs for samfunnet. Så når de begynner å bli større, så kjemper de for å sette opp straffene. Dette var altså samfunnets kamp mot alkohol den gang, basert på en vitenskap, en eller annen form for idé i hvert fall. Sett i fengsel, putte i tvangsarbeidsleir. Så de satte opp straffene og begynte å få politiet til å gå og reide rundt i byene og belaste områder for å ta folk som hadde drekt seg veldig full. Jeg synes litt synd på den, altså kanskje liksom, tenk deg den dagen der på følelsen, du våkner opp og husker ingenting, og hvor er jeg nå? Ja, du har lagt inn på 2 års tvangsarbeidsleir, fordi du dratt deg så dritings. For en da tror jeg hadde lagt meg ned og prøvde å sove litt til. Så, rundt på begynnelsen av 1900-tallet, så begynner vi å få en sånn siviliserende utvikling som vi stadig mangler på dette området her, og det er at kvinner plutselig skal bli en politisk makt, skal få politisk kraft og få lov til å stemme rett. Da utnytter av avholdsbevegelsen kvinner til å fremme de som en politisk interessegruppe mot nettopp alkohol. Alle visste jo det at menn, de gikk på jobben, og mange av dem, når de fikk lønninger, så kjøpte de alkohol for det, og drakk seg snyden, så banket kjerringer og mishandlet unga, og drakk dem fra gård og grunn. Så dette var sånn likestillingstema. Og på den bakgrunnen så var de kjempet frem til at 1919, så har vi en folkeavstemning om vi skal kriminalisere alkohol. Så dette her er topp politikk i vårt samfunnshistorie. Vi har 6 folkeavstemninger, 2 om kongefamilien, bør vi ha et monarki? Ja. 2 om EU, bør vi inn i EU? Nei. Og så, 1919, bør vi kriminalisere alkohol? Og 62% av befolkningen svarte ja. Og da ble det slutt med all den drekkingen og sånn tull på sånn det der. Nei, problemene ble bare mye større. De eksploderte sånn at allerede 1926, etter 7 år, i det samfunnet der, tilbake den tiden, altså vi synes jo det er et mull av samfunn i dag, det var rett etter at det var blitt lovlig å ikke være evangelisk luthersk kristen. Det var fortsatt forbudt å være homofil, liksom, det var masse sånne, ja, primitivt samfunn. Så skjønner de, basert på erfaringer, at forbud mot alkohol virker mot sin hensikt. Når alkohol var forbudt, da er det sånn at da får du ikke tak i øl, eller vin, eller champagne, portvin, likør. Du får tak i sprit. Folk begynner å brygge hjemme. Alt går under jorda. Alle penger går til kriminelle miljøer. Vi har ingen restriksjoner, aldersgrenser, åpningstider, noen ting som helst. Det er bare kynismen som pusher på salget. Derfor eksploderte det. Og sprit, altså, jeg vet ikke hva med dere, men jeg blir rimelig idiot i huet når jeg drikker sprit. Og det er litt interessant, fordi hvis jeg drikker øl, så blir jeg liksom festent og liker å ha høy musikk, og blir liksom høyrøst meg selv, og selper utadvent og... Men jeg drikker vin, da blir jeg litt sånn rolig og liker å ha dempet belysning, og blir litt sånn amorøs, og så sånn. Men jeg drikker sprit, så vet jeg ikke hva for noen idioti jeg har gjort, og det er stor sjanse for at jeg har gjort noe som jeg kan angre på resten av livet, og at jeg har gjort noe stygt for andre. Fordi på den rusen her, den er årsak til 60-80% av alt forferdelig tragisk som skjer i vårt samfunn. Men det er jo, det er ett rusmiddel jeg snakker om, alkohol. Øl, en type rus,
Vin, en type rus. Sprit, en type rus. Sånn som de kjente alkohol den gangen, var det som djevelens ildvann. Syndig, fikk folk til å miste besinnelsen. Det er jo ikke noe annet rusmiddel, men det er som mer enn som sekker dømmekraften, sånn som alkohol gjør. Så, men det er ett rusmiddel. Sånn kjenner vi alle de såkalt narkotiske stoffene i dag, som sprit. Og alt er knyttet til, akkurat som om det er kriminell, fordi du bruker rusmidler. Vi sammenligner folk som er samfunnsaktører, sammenligner rusmiddelbruk med overgrep, tyveri, kriminalitet. Ikke alkohol, men de andre. Det er jo, altså, det er ikke noe rasjonalitet bak det. Det er bare ren idioti. Så vi vet jo sånn som med cannabis da. Så hører man bare negative ting. Du er kriminell, du kan bli narkoman. Ja, er det rart folk kan bli narkoman av hasjrøyking? Når alle voksne kommer til deg som 15-åring og sier du kommer til å hende på plata eller bli fyllik og sånn. Fordi den ryker seg, velger det som alternativ til alkohol iblant. Og så sier den, så blir man psykotisk, ja, bruker cannabis. Ja, det er bevist at noen som er predisponert kan få psykoselignende tilstand av cannabis. Men det er jo av den cannabisen som dyrkes i dag. Den dyrkes ikke engang, den får ikke se sola engang. Den står under sånne kjempesterke lamper, og gjødning og næringgreier, og den vokser jo i urimelig gode forhold. Da blir det veldig lite av cannabinoidene i den planta, og så blir det veldig mye THC, russtoffet, i den planta. Og den balansen er også blitt unaturlig, og vi vet at cannabinoidene, de stimulerer de reseptorene i hjernen som kan føre til psykose, THC-en altså, mens cannabinoidene, de andre, de er således motstoff. De sperrer de reseptorene i hjernen som fører til psykose. Du kan altså ta uttrykk av den planten og lage antipsykotiske midler, men vi kjenner bare den illegale djevelens ildvann, spritvarianten, hasj. Fysj. Så, ja. På begynnelsen av 1900-tallet, når vi har hatt forbud, så er det ikke mange som kjenner til det, eller har hørt om det på skolen engang, at vi hadde et forbud mot alkohol i Norge. I dag så er det mange som sier, hvis alkohol hadde kommet i dag, så hadde det blitt forbudt. Ja, men det har jo vært her kjempelenge, og det har vært forbudt. Så erfarte vi at forbud mot rusmidler virker mot sin hensikt. Derfor så gjorde vi det legalt igjen, og innførte fornuftige restriksjoner. Og man kan ikke sammenligne, altså nå sier mange også, narkotika er det jo bare så få prosent som bruker, fordi det er forbudt. Og alkohol er det jo så mange som bruker, fordi det er lovlig. Hvis vi ser litt på norsk kultur og samfunn, så vet vi det, at Jesus gjorde ikke gress til hamp. Han gjorde vann til vin. Det er bibelsk å bruke alkohol. Det hører til vår kultur, og det er forventet. Men hvis vi går til USA, så kjenner alle forbudstiden. Dere har hørt om Al Capone. Før alkohol ble forbudt i USA, så kunne ikke han stave Chicago engang. Og rett etter at det ble forbudt, så eide han hele byen. Penga gikk til mafian, de ble enorme, og det ble brent så masse alkohol. Problemet ble bare større og større. Det ble sånn vi og den samfunn, utrolig mange som ble drept. Utrolig mye alkoholproblemer, sykdommer, leddeskader, etc. Sånn at det begynte å vekkes en bevegelse for å gjøre det legalt igjen. Men myndighetene, de stod kjempesterkt på dem, fikk utrolig mye penger til å ta alle som lagde dette djevelens ildvann. Og når de fant ut hvor det ble produsert alkohol, så de sa de fra til media, og når media stod klar, de brukte sånn cirka en time på å sette opp kameraen og sånn, så gikk de inn og dundret seg inn, og så slo de dem til blods, og så dro de ut. Og ta bilder nå, og vis samfunnet sånn gårde med folk som bruker alkohol. Og slang dem inn noen biler, og kjørte dem av gårde, og de kom neppe noen gang ut igjen. De hadde
makt. De hadde kontakter helt opp til det hvite hus, i premier av presidenten og alt for å kjempe mot dette her. Men det virker jo bare mot sin hensikt. Så det ble til slutt et politisk vedtak om at det skulle bli legalt igjen. Og da begynner problemet å bli mindre og mindre. Mafiaen holdt seg liksom dominerende i diskusjonen og i bilder med store drap og sånn fram til 70-tallet, eller noe sånt. Men da skjer det noe. Igjen sitter en kjempeinstans med så mye midler og så mye makt, og så har du mye mer å gjøre. Og da er det en som kommer og sier, ja, det, kanskje vi skal kriminalisere hasj og kokain og sånne ting. Ja, du har ikke lært noen ting da. Alle forskningsdokumenter viser jo at forbud virker mot sin hensikt. Men så er det en luring som kommer og så sier, men du, hvis vi kriminaliserer hasj og sånn, da kan vi ta det i mørke. Fordi akkurat den tiden der, så blir jo rasisme og Ku Klux Klan forbudt. Stakkars amerikaner, han har fått lov til å dra svarte over havet, brukt dem som slaver, og så blir det forbudt, og så må du begynne å betale en dollar i uka, koser seg hver fredag, sånn som Saudi-Arabia med halssuginger i dag, så handler du med en svart mann opp i tre hver fredag, var skikkelig amerikansk. Og så skal de ikke få lov til det lenger. Og da manifesterte rasismen seg i to retninger, og det ene er NRA, en våpenorganisasjon, for å gi den hvite mann rett til å ha et pistol, til det kommer en sånn der sort. Og så var det dette mørkhudedes rusmidler, så sa han. Fordi særlig blant afroamerikanerne, i jazzmiljøene, og blant meksikanske innvandrere, og der ble det brukt mye cannabis. Meksikanske innvandrere hadde jobbet 16-18 timer i døgnet, og for å klare å sove den lille stunden vann igjen, så røkte de cannabis. Det hadde de gjort i generasjoner, kjente ikke til noe særlig mye problem med det, og det gjorde de. Så, og meksikanske innvandrere og negre, det var omtrent som å si asylsøker til en i Fremskrittspartiet i dag. I det samfunnet der, fysj. Det ble også begrunnelsen for at de innførte forbud. Så da innfører de forbud mot cannabis og kokain i en stat. Og så tenker de, dette må vi jo spre utover få flere til, så reiser de til nye stater. Nei, dere, folk blir så gjerne å røyke hasj, og vi må stanse dette her, vi må forby all cannabis og kokain. Og så sier de til statene, den planta der, den vokser jo her, og så mange prosent bruker den, og vi har aldri hørt om noen problemer. Nei, søvende vanskelig dette her, da. Ja, der lager vi propaganda. Så da lagde de blant annet denne filmen, og dere som ikke har sett den, gå på YouTube og se Reefer med to E-er, Reefer Madness. Så filmen som ble liksom pushet på alle fra myndighetene, det handler jo om at det er en mann som ser en dame som har en liten røyk. Og så går han bort og så sier han, du, hva er det du røyker for meg? Så rar sigarett du har. Og det er ikke en sigarett, det er en marihuana-joint. Kan jeg få prøve? Ja, prøv. Og så dreper han henne plutselig, på grunn av cannabis. Og sånn kan det bli, det kan ramme deg, og deg, og deg, hvis du bruker dette narkotiske stoffet. Så sendte de alle skoleelever, alle overalt, og så trodde man ble klin gjerne i huet, ikke hans? Og så fikk de innført forbud på kokain, for det kriminalisert på at de annonserte i avisene om at hvis vi ikke kriminaliserer kokain, så er det sånn at negre bruker kokain. Og når en neger har tatt kokain, så vil han voldta en hvit dame. Og skyte en neger som har tatt kokain og skal voldta en dame, det er som å skyte en bjørn. Bang, bang, bang! Så mange ganger må du skyte den. Så de fikk forbud mot kokain og innføring av mye større ammunisjon for å unngå dette grusomme. Så hadde de forbud. Da blir det jo bra. Amerika har totalforbudt cannabis, totalforbudt kokain. Ja, da må jo problemet være borte, for det virker jo. Nei, problemet ble bare større og større. Og så er det jo innført i en sånn tjukk bok, akkurat som en bibel eller en koran, denne tjukke lovboka med gullrammer,
sånne bøker gjør noe med oss også. Det har en oppdragende effekt. Det skrenker inn handlingsrommet og tankerommet. Det skaper rett og slett grelle tankestengsler hos menneskeheten. Så det ikke lov i USA da lenger å si kanskje det har å gjøre med at forbudet er innført, at dette nå sprer seg som ild i tørt gress, og stadig flere begynner å bruke det. Fengslene fylles opp, kriminelle miljøer blir kjemperike, har politisk makt og styrer det meste. Nei, de måtte skylde på alt annet, og da måtte de bare se utover havet, for der var jo ikke narkotika forbudt. Bare i USA. Så da reiste de i 1961, så reiser Harry Anslinger til FN, og så sier han til europeiske politikere, dere må kriminalisere narkotika, og folk blir klingerne av det, og det en kjempeepidemi i Amerika. Og så sitter europeiske politikere, hæ? Jeg har ikke hørt om narkotika før, hva det for noe? Trodde de, men det er jo ikke noe nytt som kom med noen arabiske gærninger på 60-tallet dette her. Vi solgte cannabis i Norge fram til 1964, reseptfritt i en sterk olje du kunne dryppe på sigaretter. Men ingen som hadde skrevet et ord om cannabisproblemet. Vi solgte heroin i 12 år, annonsert reseptfritt, anbefalt for barn. Sliter barnet ditt med å sovne om kvelden, frue? Gi ham en bit av vidundermedisin, heroin. Så sovner han så fint. Er barnet ditt litt urolig, sitter og rister med beina og sånn? Gi ham litt heroin! Dundermedisin, og det hjalp om morfinavhengighet og alt annet. 12 år pusha dem på dette her. Vi hadde vin med kokain. Lalla Carlsen, datidens Wenche Foss på 1930-tallet, sto sang hvor San Noir, jeg drikker vin med kokain og føler meg så fin. Og alle bare klappa og var glad, ingen hadde hørt om problemer. Så vi visste egentlig hva det var, men den der forvirrende samlebetegnelsen, det var nytt. Men, så de hadde altså narkotika. Vi hadde ikke narkotikaproblemer. I hvert fall ikke ingen på den tiden kunne forestille seg engang de problemene som narkotikaen skulle skape for mennesker og samfunn som forbudt stoff. Men, vi gjør som onkel USA sier, uansett hva de sier. Så FN kjørte inn forbud, bortsett fra India. India, der røkte alle cannabis av dem, og det var en del av kulturen. Altså, hvis du hadde et problem, så gikk du til en guru, altså en eldre mann, og så la du frem problemet ditt. Og så skulle han tenke, ruge litt på det problemet, som Petter Smart tatt seg sånn glassbolle og hudet. Og så skulle du komme tilbake og få gode råd. Og da satt jo han guruen seg til, og så røyka han, og så tenkte han. Og det var kulturen deres. Så kommer disse amerikanerne og skal tvinge dem vekk fra det. Og India hadde heller ikke meldt om at de hadde problemer med cannabis den gangen. Så de fikk 25 års utsettelse til å kriminalisere cannabis. Så det ble ikke forbudt i India før 1986. Men altså, FN skriver inn forbudet i 1961. Og vi fortsetter å selge hasj i apoteker, reseptfritt og allting, men i 1964 så ratifiserer, altså innfører vi dette lovverket inn i norsk lov. 1964 så innføres altså i praksis totalforbudet. Da blir det bra! Da har vi forbudt nesten hele verden og innskrenka i alle steder bortsett fra India. Nei. Plutselig, 1964, det er da det begynner, hippiebevegelsen, Woodstock, alt opp som kulminerer Woodstock i 68. Millioner av mennesker begynner å kjempe for frihet og mot krig og mot narkotikaforbundet. Bruket sprer seg som ild i tørt gress og over havet inn på kontinentet i Europa og opp til Norge. Og plutselig, 2 år etter forbundet, så sitter det plutselig en gjeng i Slottsparken, i Kongens Park, og røyker dette forferdende stoffet, hasj. De gjorde ikke det før. Plutselig så har de kommet der som alkoholikerne var en del år før. Åpenlyst bruk, uniformering. De sier jo det at hasj fører til batikk og hettegenser. Ja, merker jeg.
Og så går vi på, hva dette her for noe? Jo, de sitter jo og bruker narkotika. Fysj, det forbudt. Så går vi på med hester og baltre og tåregass og knuser miljøet i Rådsparken. Bort med vekk! Nei, det tripp, så det tilbake. Og så går vi på igjen og igjen og igjen. Og miljøet blir bare større og større. Og noen krigstraumatiserte, de pleier jo å få morfin av legene sine. De begynner å gå opp der og selge morfin, sånn at de får lov til alkohol, for det jo det som blåser dem ut, gir dem en virkelighetsflukt. Så plutselig så begynner de å bruke morfinpreparater, LSD og blander, og helt fram til 1978 så blir det bare flere og flere som bruker, stadig flere som dør, stadig flere som havner i fengsel, tenk til alle kurerer og alt det der, utnyttet vanskeligstilte, økonomisk vanskeligstilte mennesker som har tatt støyten for denne krigen mot narkotika, som selvsagt i praksis er en krig mot nettopp de som bruker og har befatning med forskjellige typer rusmidler. Ikke de verste rusmidlene, men noen av rusmidlene. Et selektivt utvalg rusmidler. Helt til 1978 holder den på sånn. Da kommer politidirektør Erne Huse, og han sier til Dagsrevyen, ja, nå skal vi fjerne dette miljøet her. Ja, det har han jo hørt mange ganger før, jeg også, hvordan skal de gjøre det da? Ja, de skal gjøre det så utrivelig for dem, at de ikke vil være her lenger. Og så går de på med mange flere, mye hardere og mer brutalt enn noen gang, og Slottsparken-miljøet blir borte. For å slupp, så dukker opp i stikkerskjøpa. Enda større verre problemer. Og så går hun på i stikkerskjøpa. Og så er det helt merkelig, for det er den lengste flyttingen den noen ganger har klart. Med straffeapparatet, politi, hester, baltre og tåregass, fengsel, bøter, jaging og plaging. Så flytter det plutselig forbi Stortinget og bort på Egertorget. Og der var det lenge. Bort et kvartal, og bort der igjen, og ned igjen, og opp igjen, og sånn har de holdt på. Og sprengt dette miljøet, satt opp til livstidsstraff. Det er mange hasjrøykere som har sittet og fått korte visitter av voldtektsforbrytere i norske fengsler, skal jeg love det. Og vi har kjempet og kjempet og kjempet. Det er jo det klareste signalet på at forbudspolitikken virker. Det er ikke det at den ikke virker. Den virker fullstendig mot sin hensikt. For vi vil ikke ha det, så vi er nulltolerant. Tenk dere selv om en som røyker cannabis, og er 15 år. Og så er det akkurat sånn som en arbeidsplass hvor alle drikker. Så kommer det inn i et miljø, så får du forventning om at du skal røyke. Og hver dag er det som er kult, å røyke. Alle venner vil jo gjøre det, ha det like gøy som i går. Og ja, ok, igjen da, røyke igjen og røyke igjen. Og så blir vedkommende avhengig. Hvis det er noen som tror det ikke går an, så er det feil. Man kan så visst bli avhengig av cannabis. Ikke fysisk avhengig, men psykisk avhengig. Man, uansett hva man egentlig vil og syns, så er drivkraften i dag, jo, det skal jeg gjøre igjen. Så er du utviklet en psykisk rusavhengighet. Da er du ikke avhengig av hasj, egentlig. Du er avhengig av rus. Du kan egentlig bytte rusmiddel. Og så, ja, da trengte jeg ikke cannabis allikevel, for jeg drakk meg full, eller jeg sniffa, eller ikke sant, jeg brukte noe annet. Da trenger du rett og slett en rus. Ja, hvor skal vedkommende gå hvis man trenger hjelp? Jeg har reist rundt i snart 10 år til konfirmanter og skoleelever, og så sier jeg, hvis en på deres alder ungdom skulle få problemer med cannabis, psykisk lidelse eller avhengighet, hvor skal vedkommende da gå for å få hjelp? Og da pleier det å ta sånn 2 sekunder, så sitter alle sånn. Ungdommen vet ikke hvor de skal gå for å få hjelp. Det er helt vanvittig. Kom til meg og snakk om forebygging. Det er helt spinnvilt. Og hvorfor kan de ikke det? Vi har helsesøster. Vi har lærere. Vi har fritidsklubbledere. Vi har foreldre, stort sett, de fleste av oss.
Hvorfor kan man ikke snakke med dem da? Det fordi de frykter skuffelse, fordømmelse, sanksjoner og straff. For hvis du bruker cannabis, hvis du drikker alkohol hver helg, drikker en snydens, da syns jo alle vennene dine, det skikkelig kult å få noe lurt for til. Her er det blitt med neste helg, da skal vi gjøre sånn, det skal være kjempegøy. Og voksne liksom, ja, jeg husker jo da jeg var ung. Altså det er jo bare koselig. Men hvis du røyker for eksempel noen trekk cannabis hver fredag, da vet ikke du ditt eget beste, din selvforskyldte, uforsvarlige, kriminelle tulling. Så da skal det bli straff og tvang, og du skal gjøre sånn, og du skal leve tvungne urinprøver, og vi skal snakke og gi deg rusmestring sånn at du skjerper deg. Altså rein assimilering og undertrykking, og ikke minst med skolerasier og sånn, grufull stigmatisering av unge mennesker. Tenk deg disse skolerasierne da, hvis du synes det opplever at en ung person kanskje har begynt å få litt fritidsproblemer, da skyver hun ikke foran alle skoleelevene som en narkoforbryter og kjører han vekk og kaster han ut av skolen og gir han mer fritid. Det er helt høl i huet. Så man kan liksom ikke be om hjelp fordi man blir misforstått. Mange sier cannabisrøykere, men de vet jo ikke noe, og de skjønner ikke selv at de har problemer. Man, de merker ikke, den er bare glorifiserende. Ja, men glorifisering skyldes jo at de er jo i selvforsvar. Alle andre fordømmer dem, uansett årsaken til hvorfor de gjør det. Bruker du et illegalt rusmiddel, så skal du fordømmes og ikke forstås, punktum. Og du blir forstått som en kriminell, som en som ikke vet sitt eget beste. Og sånn er det med meg også. Hvis jeg går ut etterpå dette møtet her og drikker noen øl, er det noen som har problemer med det egentlig? Er jeg annerledes? Er det noen som er litt smartere enn meg som burde si fra ærlig? Du burde ikke gå og drikke et andring til noen eller... Nei, jeg er jo voksen, jeg er 42 år! Jeg er så gammel. Ja. Ja, er det noen som synes at de har rett til å komme og påføre meg noen straff eller hindre meg å gå ut og drikke? Ok, så tar vi på cannabis da. Sett at jeg skal gå ut etterpå og ta meg noen røyt cannabis. Er det noen her som vet bedre enn meg, og som synes at de har en slags rett til å påføre meg straff, pine, frata meg muligheter og rettigheter, umyndiggjøre meg som person, fordi jeg velger det? Men det er jo ikke det. Ergo, så er jo ruspolitikken bare helt spinnvill. Det henger ikke på greip. Og særlig ikke å behandle folk sånn. Alle vet jo det. Utenforskap, det fører til psykiske lidelser. Folk som ikke føler seg som en del av det kollektive mangfoldet, anerkjent, respektert, akseptert som menneske, det fører til mer rusmiddelbruk, psykiske lidelser, dette vet, dette er vitenskap, og kortere liv. Så da støter jo ikke folk ut i utenforskap hvis de har problemer med rusmidler i utgangspunkt. Det virker mot sin hensikt. Og det er jo det straffepolitikken er. Vi må tenke på, hva er egentlig straffen i Norge? Før så henrettet vi folk, og så fikk vi en siviliserende utvikling. Så slutta vi med henrettet folk, og bare kappa armer og bein. Og så ble det forbudt å kappe armer og bein i siviliserende utvikling, og så ser vi hvordan kan vi best hardest straffe et menneske i Norges samfunn. Jo, det er altså fengsel og bøter. Og hva er fengsel og bøter? Altså i et samfunn hvor det største for en nordmenn et menneske er å komme på TV, bli sett og være noen, så skyver de selvsagt inn, og så låser vi døra utenfra. Regn og skjær, ekskludering, støt ut, ta fra dem alt, akkurat som mobbing, usynliggjøring, tilbakeholdsdagen med informasjon, skyve folk utenfra, velkjente sånne hersketeknikker, alt ligger i det, fengsel og bøter. Ja, nå er det eneste som ikke koster penger enda nå, er å gå en tur i skogen, så lenge det varer. Så alle aktiviteter der du møter folk, der du er en del av fellesskapet, koster jo penger.
Og du bør ha litt sånn så visst med nivå av klær og mat og sånne ting. Så bøter er jo også en måte å hindre folk å delta i fellesskapet. Så straffepolitikken er utstøting, skyve ut i utenforskap, ekskludering. Men hva gjør fagpersonene på rusfeltet? De som jobber etter evidensbasert forskning og vet at hva som virker. Putte folk i fengsel. Nei. Jeg var på et seminar i Kristiansand i går, og så snakket de om ja, vi må bygge institusjoner, sånn at folk har et sted å bo. Og sånn at de får oppleve omsorg og bli sett. Og så må de få lov til å ha arbeid. Og så må vi samtale med dem, og ikke kaste dem ut fordi de ruser seg. Det gjør man jo i kommuneapparat og statlig apparat, i lavterskeltiltak, i behandlingsinstitusjoner, og ikke minst i LAR, og ikke minst i LAR Midt-Norge, så kaster man folk ut fordi de viser tegn på det som egentlig er en politisk vedtatt sykdom. Men i går så snakket man om det. Vi har lært at det nytter ikke å kaste dem ut. Vi må liksom betale tid. Vi må oppnå relasjoner. Vi må ha god kommunikasjon. Vi må jobbe sånn at vi får tillit, sånn at vi får liksom påvirket til god rusmestring. Alt det der er sånn, vi skal bo, vi skal få penger, trygg, sosialhjelp. Det er kjempeoppslag om det nå. Hjelp stoffbrukere ut fra sosialgjørma og over i trygdesystemet i hvert fall. Gi dem et verdig liv. Alt dreier seg om inkludering. Det er den rake motsetningen til den overordnede politikken som er å påføre pine og straff og skyve ut i ren ekskludering. Sånn at på begynnelsen av 1900-tallet, når vi fortsatt kriminaliserte alkoholbrukerne, så kom det da, som det var bare lov å være kristen, jeg tror det var Frelsesarmeen, eller forløperen, og så sier, ja, men se hvordan disse lever da, alkoholikerne. De bor jo, de lever ute på gata som rotter, og dør i de verste, uverdige forhold, og i Norge som det er så kaldt. Vi må jo hjelpe dem. Kanskje vi skal tilby mat og drikke og overnatting. Hva? Her driver vi å putte folk i fengsel og tvangsarbeidsleir, så vi vil gi dem mat. Ja, skal dere opprettholde misbruket deres da? Hva er motforestillingene? Og det ble mange års debatt, og heldigvis så fikk vi skatten. Det ble meg litt skjønt, ja. Så fikk humanitetsbegrunnelsen gjennomslag, og siden den gang så var det jo egentlig sånn paradoksale. Hjelper litt grann med ene armen, og så tok jeg å straffe det med den andre. Og så fortsetter vi sånn i mange år. Narkotikaforbudet kommer, og følgelig en eksplosjon av bruken og problemene. Og vi får opp til flere hundre overdosedødsfall hvert år. Opp til 10% bruker. Politiet sier det finnes jo ikke lenger en hvit fløkk. På Norges kart, hvor det ikke går an å få tak i narkotika, det har spredt seg til overalt. Vi har tusen av injiserende stoffbrukere, og så kommer denne HIV- og AIDS-epidemien. Og da ser man, da, den gangen var vi jo livredd for hva det skulle gjøre med oss. Det som var på forsiden av avisene hver dag, jeg er sikker på at nå dør hele menneskeheten ut. Vi var så redde, vi visste jo ikke noe. Jeg husker forresten en gang jeg var på kjøret, og så gikk jeg ned i skog og sa, er det noen piller her, eller? Og så sa jeg, jeg har Aporex. Aporex? Jeg var vant til Rohypnol og Valium og Vibval og Stisolid med Aporex. Tar du over 6 av den, så dør du av overdose, sånn at dette her er skikkelig A-preparat. Yes! Hvordan har du fått tak i det, da? Ja, AIDS, skjønner du. Åh! Har du det, da? Gikk hjem, og så vasket jeg pillene litt, og sverdene. Og livet at jeg kanskje ble syk, og vi hadde panikk. Så dette måtte jo stoppes. Og så ser vi ned til Europa. Hva gjør de der for å begrense HIV og AIDS? Jo, de har kartlagt hvilke grupper det er mest av den spredningen, og det er blant menn som har sex med menn, og injiserende stoffbrukere. Så først har det vært litt mindre kontroversielle, bortsett fra katolsk land, og delt ut kondomer til miljøer der menn har sex med menn, og prevalensen gikk ned. Mindre HIV og AIDS. Så begynner det med sprøyter da. Og da er det noen som foreslår det i Norge da.
Ja, kanskje vi skal begynne å dele ut sprøyter til narkomane? Skal du dele ut brettgjern til innbruddstyver også, da? Barn til pedofile? Bare innvendingene. De rådende innvendingene. Og diskusjonen varte i 5 år. Og i dag, ja, så måtte jo ideelle private gå foran i mange år, få lov til å dele sprøyter til 50 HIV-positive et års tid, og imens så spredde det seg der ute. I dag så er det sånn at vi deler ut over 2,5 millioner sprøyter i året bare i Oslo. I Trondheim er tallet oppi 630 000, er det ikke? I året, om vi nå? 200 000. Oi, det var ikke... Bergen, unnskyld. Bergen 630 000, det var 550 000 i fjor. 200 000 i Trondheim, 70 000 i Stavanger, 70 000 i Sandnes, 70 000 i Bærum, Asker, slåsdommer ned. Og dette er altså gratis utdeling av sprøyter fra det offentlige til narkomanen, fordi det virker etter hensikten. Men hvorfor var det så jævla motstand mot det da? Fordi det står i grei kontrast. Sånn at... Og da er det store interesseorganisasjoner. Da er det veldig lett å få penger, særlig hvis du er kristen og mot narkotika og mot prostitusjon. Da kan du ta imot penger som Audun Lysbakken i aldri har sett engang. Da blir du rik. Mot narkotika. Det er så iralla, det er så flott. Da er jeg mot narkotika. Og de er enorme organisasjoner, uavhengig av medlemmer, uavhengig av støtte i samfunnet og sånn, som kjemper mot sprøyteutdeling, kjemper mot hjelpetiltak. Og hva er det første hjelpebehandlingstiltakene? Ja, fy faen, det er kjempevart det. Jeg skal ikke gå meg på den. Den er idiotsikker. Første måten å hjelpe narkomaner på, som er i kontrast til straffinga, det er ikke uten grunn at det er en behandlingsinstitusjon. For det første, enhver helsearbeider, sosialarbeider som skulle jobbe sånn, da var det lavt brannstilling, altså hjelpen din der, som egentlig burde være i fengsel. Men hvorfor ble det legitimt å opprette institusjon? Ja, det ligner til forveksling på fengsel. Få dem vekk, akkurat som ut på en øde øy, sånn som Carl I. Hagen ville at hun skulle vekk på en øy en gang, på Svalbard eller hvor det var. Det er jo det, ut av samfunnet og inn på mer eller mindre frivillig tvang. Noe annet vakker legitimt, tankestengsler, det er ikke lov å tenke lenger enn til. Få dem inn på institusjon, la dem bli der i mange år, assimilere dem i ditt bilde, og så kan de prøve seg å komme ut igjen. Men! Den ruser seg, eller blir kjæreste med noen, eller er menneskelig på annen måte, så kaster den ut. Og sånn er det jo i lavterskelapparatene, kybelhusene, hospitsene som det egentlig heter, og behandlingsinstitusjonene i dag. Hvis jeg gjør noe gærent i forhold til å bryte regler i forhold til der jeg leier en leilighet, uansett hva jeg gjør, så har jeg 3 måneder på meg å finne et nytt sted å bo. Men en gang i tiden så bodde jeg på behandlingsinstitusjon, og grunnen til at jeg har snakket, dette er 20 år siden, men det er sånn ennå. Så putter en 15 folk fra 18 til 25 inn på et sånt trangt lite hus. Og det var gutter, og det var jenter. Og så var jeg 21, og så var det en jente som jeg syntes var kjempesøtt, som var 20 år da. Så ble jeg litt forelsket i hverandre. Og så lot vi oss følge den der kjærligheten. Og når de ansatte fikk vite det, så var det ut. Jeg hadde ikke familie, jeg hadde ingen steder å bo, jeg hadde sommerklær, og det var mars, og 30 kuldegrader, ut! Og sånn driver de ennå. For det er så legitimt og legalt og riktig å straffe narkomane. Følger du ikke regelen engang? Så går det noen år med disse sprøyteutdelingen, og så ser man ned til Europa når vi har over 350-400. Ina Roll Spinanger, du skrev tallet her om dagen, gjorde du ikke? Hva var høyeste overdosetallet, husker du? Det var lavere mellom 250-300, jeg skal ikke nøye det var... Det har vært over 300. Ja, det var sikkert. I hvert fall, ok. Så ser vi ned til kontinentet.
Der har de begynt å dele ut metadon og Subutex. Men det har jo inntil nylig vært narkotika. Det ikke noen forskjell på metadon og Subutex og heroin. Ingen prinsipiell forskjell. Det bare det at det varer jo litt lenger. Og det har blitt misbrukt som rusmiddel tidligere. Og så er det noen som sier det, da, ja, se på, nede på kontinentet, der hjelper det mye folk. Altså, på vei ut av institusjonen er jo det farligste stedet for en narkoman. De aller fleste som dør av overdose dør på vei ut av institusjonen, om de kommer ut frivillig eller ei. Det er livsfarlig, fordi opiatavhengighet har den, er sånn som det er. Og så sier man, da, ja, kanskje vi skal begynne å dele ut metadon. Nei! Og så har vi en 5 år lang diskusjon igjen. Og etter 5 års diskusjon så blir det en bitteliten utsyn. Ja, kanskje vi skal prøve til noen veldig, veldig, veldig få. Og så prøver det til 50 stykker, imens folk dør i hopetall som ingen annen gruppe i samfunnet kunne ha gjort. Hadde dette rammet hvem som helst annen gruppe i samfunnet, så hadde vi ikke hatt toleranse for det. Men det har vi hatt overfor disse selvforskyldte, uforsvarlige, kriminelle narkomaner. Og i dag så deler vi ut disse medisinene til 6500 mennesker. Og vi har opprettet sprøyterom. Sprøyterommet har vært siden 2005, altså det er 7 år gammelt. Og siste nytt i går var at nå utvider de kapasiteten fra 6 til 8 plasser. De utvider åpningstiden, og ikke minst de samlokaliserer det med andre ting. Sprøyteutdelingen, akuttavrusningsinstitusjon, værested, varmestue. Alt dette samlokaliseres nå med sprøyterommet. Og ennå så arresterer vi, bruker vi sånn cirka halvparten av straffeapparatet og har politiaksjoner på skoler og politiaksjoner for å jage og plage. Vi arresterer 10-15 personer bare på plata hver eneste dag. Ennå. Det er en politisk vedtatt sykdom siden 2004, og det blir behandlet som en mafiaforbryter slengt i bakken. Og de aller fleste som selger benzodiazepiner, valium, medikamenter og sånt, det er vanlige folk. Trygda, pensjonister. Alle kjenner sikkert en tante eller bestemor som den bytter litt med hverandre. Naboen til bestemoren min pleier å komme, men jeg har ikke noen navn, jeg gikk ikke alene. Sånn driver folk og skalter og valter. Legene, det er egentlig veldig trang sluse til å komme inn til en lege. Og så må du da møte en allmennlege som kan bitte litt om alt. Og så skal du bare overbevise han, håpe at han er i riktig humør, og så skriver han dette ut til deg. Som kan være vanedannende. Plutselig kommer du til legen, og sier at, nei, så sier han nei. Eller, som jeg synes er så fælt da, de som får smertestillende, enten om det er vondt i kroppen eller vondt på sinnet, og så går de på medikamenter et års tid, og så går de til legen, så sier de, doktor, det jeg i utgangspunktet kom for, det er bra igjen, men jeg kjenner at jeg stadig trenger disse medikamentene. Åh, en sånn? Dette er ikke noe dopsentral, sier legen. Du får ikke noe mer av meg da. Jeg visste ikke at du var en sånn. Ut. Og det er en betydelig andel av det tunge stoffmiljøet i Oslo sentrum i hvert fall, er preget av folk som har blitt behandlet på den måten. Jeg så noen håndbevegelser, så det er noen her også. Så, den der trange slusa inn til en lege, som i beste fall skriver ut noe til deg. Men se hvordan det går hvis du selger 2-3 valium her på Trondheim torg eller i jernbanetorg. Kom igjen her! Sjukk! Sånn skal det behandles for å bryte legemiddelovergivningen. Sosial ekskludering, vet du. Det ligner på hvordan man behandlet alkoholikere før. Det ligner på den løsgjengelov-tankegangen. Eller hvordan man behandlet homofile før 1972. Politiet hadde flere stillinger i Oslo til å raide utetoalett for å ta menn som hadde sex med menn. Det tok 6 år før det ble lovlig for menn å ha sex med menn.
til homofili ikke lenger var en psykiatrisk diagnose. Og der rusen i verden ferd med å gå inn nå. Siden 2004 så har det et politisk vedtatt sykdom, og nå begynner vi å snakke rus og psykiatri, rop, lidelser. Psykisk helse, lidelser og rus, lidelser. Er det noe som vet hva rus betyr da? Eufori. Det en god følelse. Det en gledesfølelse. Lidelser. Behring Breivik, unnskyld at jeg nevner navnet, han har jo liksom en psykisk lidelse. Han har ikke vondt. Men han har påført folk forferdelig mye vondt. De som får rusproblemer og bruker rusmidler, det er ikke utgangspunktet vondt. Men alt i samfunnet er bygget opp for å påføre dem vondt. Det bare tullete begreper. Og det skal bli en psykiatrisk diagnose. Bruke alt annet enn alkohol, da, selvsagt. Eller være avhengig av det, eller hva som helst. Så, mens den fortsetter å plage og plage og plage rusmiljøet i bunnen av Karl Johan, så går Kåre Stølen, stasjonssjef på Grønland politistasjon, og sier «Dette går ikke lenger. Vi her arresterer vi 10-15 hver dag, og det hjelper ikke. Det blir ikke bedre. Nå må de helsefaglige og sosialfaglige komme på banen, umiddelbart.» Så gjør de ikke det da. Og så sier han det en gang til, går ut til et stort utspill, og så sier han det, og denne gangen så skal jeg få politikerne til å forstå, for det virker jo som politikerne ikke vet hva som skjer der ute. Så nå skal jeg arrangere aksjonen ut av syne, ut av sinn. Jeg skal jage, sa han egentlig, platamiljøet opp til Stortinget, så kan de stå der, så kan politikerne brøyte seg vei gjennom plata for å komme på jobb, sånn at de endelig ser at her må det gjøres noe. Men da fikk han en munnkurv av politimester Gjengedal. Ja, og da plukket vi opp stafettpinnen. Alle i Norge og media var kjempeengasjert i dette her. Så ringer en journalist og sier, hva synes du om at de stopper denne aksjonen? Ja, det gjør ikke noe, for da kan jeg ta over. Men jeg skal ikke jage noen. Men jeg skal gå ned på plata i morgen, og så skal jeg inspirere til at de er med. Vi går opp til Stortinget og protesterer mot denne umenneskelige undertrykkingen av de vanskeligst stilte mennesker i vårt samfunn. Så 18. november 2008, så har mange blitt engasjert nok. Jeg liker Oslo er med og mobiliserer, og vi går i demonstrasjonstog opp Karl Johan. Platamiljø, de tunge brukerne med banner og plakater. Og så kommer vi opp på Stortinget, og der står jo hele Norges media. Og halve Stortinget på Løvebakken og tar imot oss. Og på vei opp så ringer Siv Jensen og sier at dere skal ikke bare opp til Stortinget, dere skal få lov til å komme inn. Og det synes jeg var en fantastisk verdig handling, fordi når Stortingets dører ikke lenger er stengt for de tunge stoffbrukerne, da er det ikke legitimt å lenger holde de andre dørene i vårt samfunn stengt for de samme brukerne. Når vi kommer opp der, så holder flere partiledere og andre fire taler, ønsker velkommen, og hvor viktig det er å fokusere på dette her. Og så går vi inn på Stortinget til 2 timer kjøring. Det var ganske morsomt å ta med den gjengen gjennom sikkerhetskontrollen på Stortinget der. Det gikk veldig bra. Og så kom vi opp der, og i 2 timer, men så sier Siv Jensen, dette her er ikke noe FRP-gippo. Men alle interessegrupper i vårt samfunn får lov til å komme inn på Stortinget og fremme sine saker. Det har aldri dere fått gjort, og det er sannelig på tide. Så nå skal vi politikere, og så sier hun, og så nå er alle politiske partier presentert, og nå skal vi gjøre noe vi ikke er så vant til, vi skal holde kjeft, og så skal vi høre på dere. Og i 2 timer så får vi de sterke historiene mot straff og mot mangel på hjelp. Og en som heter Ted, han var cirka på min alder, og han var alkoholisert, og han hadde et sånt sår på låret som det rant som gul guffe ut av, så det stank injeksjonsskade på beinet. Så det var jo 2 ledige stoler på hver side, og så reiste han seg opp, skulle si noe, og jeg må innrømme at dette andre er. Og så reiser han, når vi har taler ute på Løvebakken, så lå han og sov med huet mellom blinkene nesten ned på parken der. Han fikk ikke med seg noen ting, og hingler seg inn og reiser seg opp og skal ta ordet. I 10 minutter så holdt han en flammende appell for mormor.
Den eneste i mitt samfunn som hjelper meg, som slipper meg inn uansett, og som følger meg på å holde meg med mat og få meg til legen og sånn, hele tiden. Det er det eneste jeg har av familie, og det er mormor. Kan ikke dere være så snill, begynne å hjelpe meg, sånn at mormor ikke dør? Hun er ferdig med å gå i graven, for det er en enorm belastning å ta vare på en sånn som meg, sier jeg. Og setter seg ned. Og Dagbladet fulgte opp Ted. Intervjuet han og mormor, så to uker etterpå så står det 4 siders artikkel om de to i Dagbladet. Han har prøvd alt. Men det har ikke hjulpet. Så reiser de da en søndag, siste dagen i november, til daværende helseminister Bjarne Håkon Hanssen og sier, hva vil du gjøre for han? Og så sier han de berømte ordene der, vi har sviktet denne gruppen i vårt samfunn. De narkomane er helsevesenets pariakaste. Nå må vi revurdere hele narkotikapolitikken på nytt. Og så må vi vurdere om vi skal ha utdeling av heroin. Hva? Og nå har det gått 4 år med diskusjon. Vi har rapporter fra 9 land at det er heldig å dele ut heroin. Dette narkotiske stoffet som får døra, skal du dele ut det? Ja, men da kommer alle til å begynne med narkotika, jo! Og de går i døden, du gir dem opp! Det er motforestillingene. Det er det motsatte som er tilfellet. Kom deg inn på behandlingsinstitusjonen. Lev i en kunstig virkelighet hvor alle andres lager strukturen og agendaen. Problemet er ikke å slutte med stoff. Problemet er å lære å leve et nytt liv. Det gjør du ikke i den kunstige virkeligheten der. Som rekreasjon! Til å lære å leve liv i samfunnet. Ikke bra. Tenk deg CV-en din da. 5 år narkoman og 2 år på institusjon. 7 år uten jobb. Det er ikke bare positivt. Så prøver vi suboxone da. Det er bra. Gå fra heroin til suboxone. Kjempebra for noen. Men cirka halvparten får de hyppigste bivirkningene. Som er angst, nervøsitet, depresjon, unormale tanker, mareritt, anoreksi. Det er jo sånne ting som trigger den psykiske avhengigheten til rus. Så prøver vi metadon da. Ja, veldig få av de kan få lov til å gå over til suboxone, eller fra suboxone, eller fra Subutex og til metadon. Men alle tåler ikke metadon. Hva sier vi da? Nei, da får det være nok. Du er jo behandlingsresistent. Ut. Det er jo å gi opp. For det går klare grenser for hvor langt man går i å hjelpe narkomane. Men vi har en lang historie på at det er ingen grenser for hvor langt vi kan gå i å straffe det samme. Jeg har lyst til å si det. Avhengighet. Hva er det for noe? Rusavhengig. Det kalles da gjerne rusmisbruker. Avhengighet. Er det noen som tror alle at man kan bli avhengig av rus? Ikke det liksom de andre folka? Kan alle bli sånn? Altså, jeg har ranet gamle damer, gjort innbrudd, stjålet piller av besteforeldrene mine. Jeg har gjort så mye dumt. Hvis jeg kan gå til folk og si, hvis du begynner med rusmidler og blir avhengig av det, liksom, ja, særlig, så kommer du til å kunne gjøre sånne dumme ting. Sikkert. For det er de andre som er sånn kriminelle, svake. De kalles det de svake i samfunnet. Nei, de er svagt stilt, og det er noen som har stilt dem sånn. Så hva er avhengighet da? Det ligner kanskje litt på psykiatri det skal jeg ha. Fordi hvis jeg leser en bok om schizofreni, oh shit, det er meg jo. Sånn er jeg. Så leser jeg om paranoide tanker og noe. Åh, da hadde jeg litt snev av den var, jeg. Angst. Depresjon. Ja. Hvorfor det? Jo, fordi alle mennesker har de der sidene ved seg. Sykdom er når den ene biten vokser og dominerer for normal livsførsel. Da er du syk. Og avhengighet, det er jo ikke en sykdom. Det er talent for overlevelse.
helt innerste delen av hjernen din, det den evolusjonsmessige første som ble skapt, alle vesener har det, det dreier seg selvsagt om overlevelsesinstinktet. Det kalles reptildelen av hjernen. Det masse sånne greier utover som har lært oss moral og normer og tenking og abstrakt tenking, konsekvensforståelse og sånn. Helt innerst, den sterkeste drivkraften vår, det denne reptildelen av hjernen. Rett over ryggraden, helt innerst, helt annen form, helt annet vev. Og så, når du spiser, så stimulerer du den delen av hjernen. Og da stimulerer du takknemlighetssenteret, og så får du sånn brusning i nakken. Har du merket det når du på do, står og tisser og holdt deg kjempelenge, så bruser du i nakken. Det fordi da sprøyter det sånn hormon, sånn motiveringshormon. Dette var riktig, det skal du gjøre neste gang du har den først. Sånn er det også med mat. Noen ganger hvis du er kjempesult og spiser, så bruser du i nakken. Det er en naturlig rus. Og det samme er det jo med, og det vi avhengig av, fysisk avhengig, og den psykiske avhengigheten er jo det å begynne å ville. Ja, det skal jeg, jeg sulten, jeg må. Og vi vet jo det, jeg burde ikke gjøre det, at hvis du ikke får stilt sulten din, så går grensen ganske fort ned for hva du kan finne på å gjøre mot andre for å få stilt den trangen. Sånn er det med mat, sånn er det med drikke, sånn er det med tilhørighet. Det er overlevelse, og selvsagt, vi skal jo en gang dø, så vi må ha det i forhold til reproduksjon. Akkurat det samme med sex. Vi er alle avhengige av sex. Ikke sånn se og hør sexavhengig, men alle har en sånn psykisk avhengighet, motivasjonssprøyting, og grensen går ned for hva vi kan, hvem vi kan, for å få stimulert. Alle mennesker er sånn, og grensen går kjempefort ned. Når du går på rus, så stimulerer du akkurat. Akkurat den delen av hjernen mange ganger raskere. Så når du ikke får tak i det, tenk deg å gjøre så eksklusivt det folk er avhengig av, da blir man jo desperat. Man havner i en desperasjon sånn at man kan gjøre hva som helst. Alt du har lært og oppdragelse, den hjelper ingenting, for den innerste drivkraften, det liksom den hvite engelen som sier nei, nei, du burde ikke gjøre det. Sorte djevelen, det den innerste kraften, instinktet som sier jo, det må du gjøre. Før så drepte europæere og afrikanere, for de var jo bare sånne der kannibaler og liksom levde sånn forferdelig livsstil som vi ikke kunne kjenne oss igjen i. Hvorfor det? Jo, for vi hentet all rikdommen deres. De levde i desperasjon og fant på ting som ikke var normalt for vestlige kristne mennesker. Derfor så hadde de inget menneskeverd i de hvites øynene. Nøyaktig sånn. Misforstår man de med rusmiddelproblemer for å være kriminelle som kan ha lavere moral og være dårligere enn andre. Men det skyldes at man er avhengig av noe som folk har bare totalforbudt, og det er kjempeslemt. Og nå må jeg ta en pause, så kan jeg klappe eller noe. Nå skal vi ta en 5 minutters pause, for dere løfter litt på dere, begge ditt føtten, for dere løfter litt. Og så tar vi spørsmål etter den korte pausen.